Der var vi. Torsdag kveld, ostekveld. Og vi tilbake med lagret Gouda. Det var det vi sa vi skulle ha I dag. Endelig så har sola gått ned. Det liksom, har ikke gardin på alle vinduer her, så det, ja. Det skapte litt problem for meg, sånn lysmessig, så dere kunne ha sett noe I det hele tatt. Men det gikk bra, og som dere ser så har vi beveget oss til Holland I dag, eller Nederland også, så det heter. Det må jo være litt sånn tilpasset her. Så jeg har vært rundt og handlet ost I dag, og jeg har med tre stykk, så vi kan se på de først, så kan vi prate litt om hollandsk ost. Her det jo ikke bare lett da, I forhold til Holland, men her har vi en lagret en, den jeg handlet på galoppet. Noe mer vet ikke jeg. De sier han av råmelk, så får jeg tro de på det da. Den der gutta på haugen sin, sånn private label jo det da. Den lagret I 12 måneder, så den litt annerledes I konsistensen, ser dere de her ganske fast. Den her har litt mer hull I seg. Så her så har vi bra lagret fanaost, lagret minimum 14 måneder, den her lagret lenge fordi at den produsert den 25. I 7. 2019, 25. juli 2019, så da den jo, ja, mai, juni, juli, 3-2 over 20 måneder da. Gammel, så den blir jo spennende å se. Så vi har sånn sett en litt yngre her med cirka et år, og så har vi den her som jeg ser gammel, og så har vi den da som vi vet vel 20 måneder gammel. Så sånn det. Holland, Gouda kom jo fra Holland, Syd-Holland, Swede-Holland. Og så kommer sånn sett en dame fra Nord-Holland. Gjorde jeg for det om laget, så ikke alltid slik I dag da, for sånn gamle regler som blir jo utfordret. Sånn er nå det. Hva var det jeg skulle si? Ja, Gouda, Holland har laget ost ganske lenge. Hvor lenge vet jeg helt, men kanskje fra år 400 og fremover, lengre enn det vi, som vi vet I hvert fall, har laget ost. Og Holland jo en gammel kolonimakt, så de har jo sendt ost over hele verden, og slik sett etablert seg som en eksportør, og en stor eksportør av ost I dag, og har alltid, selv om kanskje I utgangspunktet så var det mest til egne kolonier da. Og derfor så har vel hollandsk ost tradisjonelt sett blitt voksa. Det har jo litt med at den da holder på fuktigheten, får bedre holdbarhet I forhold til at den skulle fraktes over hele halve verden. De har jo hatt kolonier både her og der. Så det vel grunn til det, og jeg la sin plass at Gouda har naturlig skorpe, det har den slett ikke. Den enten voksa, eller coata som det heter, eller plastdekka, alt dette sånn. Men jeg har vel ikke kommet over noen som har naturlig skorpe enda. Så sier ikke det at det ikke finnes, men det mest gjengse en unaturlig, altså en syntetisk skorpe, og den skal du ikke spise, for å si det sånn. Så det jo, jeg kan jo på en måte, nå har jeg ikke smakt det så, ja, altså, faen av osten har jeg smakt mange ganger, så det vet jeg, men de to andre har jeg aldri smakt før, så vidt jeg vet. Jeg kan ta feil, men når vi ikke har en produsent å henge med på, så det litt sånn vanskelig å huske. Og så sa jeg jo det at jeg skulle ha det fordi at jeg hadde en halv flaske sherry som jeg trengte å få drikke opp, en såkalt Palo Cortado. Det jo en spesiell, altså
Den her har ikke fargen, så det jo ikke noe sånn fino, blank fino. Den knusptørr, men den lagret lenger. Den her 20 år. Og så det til solera. Prinsippet da, der de på en måte flytta vin over og over og over og over. Så den 20 år gammel. Dos cortados. Så ja, det to cortadoer. Sånn fra Williams og Humbert, sånn ser de ut. Det jo for så vidt et stort firma, så ikke helt still, men det jo ikke alltid at det går an at alt skal være, eller trengs at alt skal være håndlaget. Så det noe sånn. Veldig sånn intens på dufta, veldig nøttete. Usigelig tørr. Og det ikke noe som i hvert fall jeg sitter på terrassen og nipper til. Det kan jeg gjøre med en fino eller manzanilla. Vet du, manzanilla, jo. Og sånn, det, de flotte, fantastiske viner som også egner seg godt til mat. Det ideelle hadde kanskje vært en Amontillado, men det har jo ikke. Den har litt søtt med, hvis jeg ikke tar helt feil. Har litt grepskjøret, men ikke så himla grepskjøret. Men jeg har på bucketlista mi at det skal til Jerez, og på en måte indulge i sherry av alle mulige slag og god mat. Da passer vel det da. Så, sånn, men den sherryen her, den krever mat. Så hvis du bare skal ha kos, velg en fino. Fra Tio Pepe og oppover, vil jeg si da. Det mange fine luster, for eksempel av fantastiske sherryer. Så det. Men ja, kanskje vi skal begynne å smake litt. Her skal vi se, der har vi litt sånn delt bilde. Skal vi prøve å gjøre litt sånn stykkevis av det. Her, og der skotten. Den her jo veldig sånn feil, altså den slipper fett her. Så når jeg tar på den, så er jeg helt sånn glinsende på fingrene. Så det var så. Men jeg tenkte jeg skulle prøve med den som da antageligvis er yngst, som er gutta på Haugen sin ost, laget i Holland, halvfast. Det her er typisk ost som du kan bruke ostehøvel og skjære og ha på brødskiva, sånn liksom sånn. Hvis vi ser litt her da først, så, og ser litt på osten, så er den halvfast. Den har litt hull, konstaterer litt det. Den har da en syntetisk ytre. Her er det jo lagt på et eller annet plastikk eller noe sånt som er trygt. Altså ikke trygt, men trykka på tekst. Og sånn som da dekker det, og et sånt stort flatt hjul, den osten her da. Liksom sånn. Så det er noe, det den skorpa her skal jo da ikke spise det og treffe kamera. Den der ser dere liksom sånn, skal dere ikke spise. Og sånn. Og så kan dere jo kjenne litt på osten, og kjenn på din egen ost. Ikke gå rundt og kjenn på ost i butikken. Sånn. Det gjør seg ikke. Så dere kjenner litt på konsistensen. Og i samme slenge, når dere gjør sånn, så varmer dere den litt opp, og dere får dere ut litt mer smak i den. Det er en god grei. Enkelte vil på en måte trykke litt på og se om man smuldrer opp, og liksom på den måten konstatere om den er typeriktig eller ikke. Det er hvordan Gouda skal oppføre seg sånn, det vet jeg, det overlater jeg til disse her ostegraderne, altså vrakerne, altså. Reise rundt. Jeg så at masse ysteri i Holland nettopp har hatt besøk av offentlige vrakere da, som godkjenner. Det er det samme de har i alle land, altså Conti eller Parmigiano. De blir sjekket ved 12 måneder og får stempel at det da er parmesan, og hvis ikke så er det noe annet. Og det samme har Conti, så liksom sånn det er jo offentlig instans som godkjenner. Så det tørr. Gouda er i hvert fall opprinnelig
en ost av helmelk, altså helfettmelk. I motsetning til damer, som gjerne da har fettredusert melk. Lettmelk og populært. Men fettredusert heter det da. Og da kan det være at de for eksempel skummer en melking, og så bruker de helfelt med andre, så får de da noe i midten, på rundt 2% fett, hvis melka i utgangspunktet holder 4% fett. Så her er det mye sødme, karamell, typisk Gouda. Alle barn liker det. Å, fungerte fantastisk. Hjalp godt på drikken, fordi at den synes jeg var litt sånn... jeg kjøpte den litt i blinde. Jeg må innrømme det. Jeg ble litt sånn... det her var kraftige greier. Og dessuten så den har 21,5% alkohol. Det er veldig sært. Det er nesten brennvin det her. Og det synes jeg var... Jeg var i meste laget, for å si det sånn. Så, men det her, intens sødme, men kommer litt etter hvert. Fin tyggemotstand, før med halvfast. Nå tygde jeg skorpet. Nå får jeg litt plastikk i magen. Du får våge seg. Unnskyld. Sånn. Ja. Så det er sånn veldig sødme. Hvordan får de fram den sødmen? Det kan man jo lure på. Det er så typisk for Gouda. Det finnes også noen sånne ultrasøte cheddaroster, men det er en annen metode. Det kan vi ta en annen dag. Det som skjer, for det her det skjer i ysteprosessen, at man tar jo melken, man tilsetter en syrningskultur, og melken får syrne, og man tilsetter, nå skjedde det et eller annet her som ikke skulle skje, tilsetter man løpet, og så koagulerer melka, og så kutter man opp og liksom får ostemasse, dette koagelet som man da kutter opp, og så får man finkorn i, eller alt etter hvor fast ost man skal ha. Til fastere ost, til finere kutter man opp ned til riskornstørrelse for de faste ostene. Men så for å få fram denne sødmen, så er det en prosess på Gouda som er at man drenerer jo disse ostene, og man tapper av mysen, og så øser man opp, eller man tapper av alt, og bare tar litt sånn forholdsvis tørr ostemasse over i form. Eller, det er litt masse forskjellige metoder, noe sett i cheddaring, der man lager litt sånn firkanter som man stabler på hverandre fra en dag til en andre, og så lager man ny ost, og så blander man det her, liksom sånn. Det er veldig spesielt for cheddar, og det gjør man også i kantal. Men det som skjer med Gouda, det er at man tapper av en del av myset i ystekaret, og erstatter det med kokende vann, eller i hvert fall varmt vann, jeg skal ikke si det kokende. Det kan sikkert variere litt det også. Man kan gjøre det en gang, man kan gjøre det to ganger. Da vasker man ut en del av myset og laktosen, og som da gjør at melkesyrebakteriene får litt lite fôr, altså de får ikke jobbe så godt som de kan, for det er jo de som da jobber og syrner. De spiser opp laktosen, og de syrner og gir syre til osten. Det skjer ikke da her. Dermed så framstår osten så mye, mye søtere enn andre faste oster, alpeoster eller hva det måtte være, sånn tradisjonell cheddar også for den saks skyld, eller parmesan, de er ikke spesielt, altså de er ikke sånn karamellsøte, sånn brunostsøte, og det kan enkelte Gouda-oster være. Som er her. Litt sånn hard i kanten her. Det er den osten da. Litt hard i kanten her, ned mot den. Det ser dere kanskje at den er litt mørkere langt med her. Den er litt tørka ut her. Sånn, ja. Smaker utrolig godt da. Det er lett å like det her. Bare sitte og maule.
Litt for søt, etter min smak, men det smaker godt, men litt for søt. For det er på sett og vis bare det. Ok, skal vi hoppe videre til fanausen da. De har fått ny emballasje, ny etiketta. Lagret fanaust, World Cheese Award 2018. Halvfast modnet ost. Verdens beste ost 2018, laget med kjærlighet heter det da. God og balansert smak med flott sødme, håndlaget ost fra Fana, lagret over 14 måneder, ja, den her er over 20. Tempereres før bruk for beste resultat. Det er jo viktig det da, at man tar osten ut sånn en times tid før. I hvert fall hvis det er fast ost da, hvis det er veldig mjuk ost da, så skal ikke man det, for da risikerer man at det er på vei bort etter en time. Og da blir ikke presentasjonen så fin, så litt avhengig av hva du skal bruke det til da. Så her, sånn, her ser dere at her er det også, dette her er en såkalt coating, en ostecoating, som de smører på en måte som du smører på maling. De bruker kost og smør på. Og så når dere er i butikken, dere, det som viser om det er en fanaost, er den røde striper. Den går rundt hele osten, det viser at det er en fanaost. Det sier ikke noe om det er en ung eller lagret, men det sier at det er fanaosten. Om den er ung eller lagret, det må ikke se på etiketten. Og det er bare lagret fanaost som får det syns ikke det der som får World Cheese Award merke på seg. Det var den som vant. Ganske tør. Og fast litt sånn smuldrete. Den her er lagret mye lenger enn den her. Sånn, så mye eldre her. Mye tørrere konsistensen, og det er naturlig. Men, finere nå kommer inn i midten. Man skal jo i grunnen smake osten slik, og ikke slik. Du skal smake den veien, fordi at den har på en måte forskjellige smak fra skorpe og innover. Som dere ser her, nå glemte vi å se på den studeret her da. Den har litt sånn uregelrette små hull, det er greit. Den har litt prikkete, det er krystaller, altså protein eller aminosyre, krystallisert aminosyre. Tyrosin heter det. Det er mest vanlig i hvert fall, det finnes noen andre varianter. Så den her er, og den er veldig hard. Det her er ikke noe halvfast, det her er, selv om det står halvfast her, så er den ikke det lenger. Så da blir synd jo litt med alderen. Den vinen passer veldig bra til. Så prøv sherry til ost fungerer mye, sherry fungerer til veldig mye, veldig anvendelig drikke. Så drikker du kanskje ikke så mye heller. Du har dette her litt sånn karamellaktige i den osten her med. Sånn sødme som gjør at det er lett å like. Må gjerne skrive inn på hva slags oster dere har, dere som er her. Så kan det være interessant å høre. Den hadde mer sødme. Og det synes jeg er fint for fanaosten, at den ikke er så utrolig søt. Jeg vet at de vasket ostemassen. Men har ikke den samme, litt mer sånn finslipt, raffinert balanse mellom sødme og umami da. Ikke salt, men umami. Så den veldig likende, må jeg si. Så den jeg tar det med meg i helga. Jeg tar med alle sammen. Jeg gjør det. Så det godt å ha spise på i helga.
Så den här också, och det jag har ju lite med alder, att när du kommer ner här så är den mycket törrare. Han är mycket bättre här uppe. Mycket saftigare. Har mer smak, sötma. När du kommer hit ner, då är det en tört papper. Det är inte något vanligt. Det gäller de flesta ostar. Ja, ska vi smaka på den här då? Som lagrar holländsk Gouda, det renaste jag vet. Köpte den på Galoppe. Den här har jag köpt hos Gouda på Hövnaturen nog. Och den här den fick jag på meny på Kringsjå. Väldigt bra. De hade både ung och lagra. Så det har varit snart med det. Ja, så. Mycket på bekostning av konte. Den här är ju mycket gulare. Väldigt mörk här. Jag misstänker, jag vet inte, jag misstänker att den har fått tillsatt anatto. Alltså den fargen som en del ostan får. Som blir brukt och som ger en sån gul-orange farge. Inte till att förväxla med rödkitt som också ger till dels den typ av farge. Men här har en del ostar som får det. Lagre, franska lagre för exempel får tillsatt anatto. Hvis det inte tar helt fel så får Shropshire Blue det och Red Leicester får det brittiska. Britannia är glad i det. Shropshire Blue är visst nog det som danskarna kallar gulstilten. Det har jag aldrig hört för. Eller tror inte britterna har hört eller så hade de protesterat vilt och uhemma. Men nog om det. Så den här har nog fått tillsatt annat väldigt sån prickigt i huden ser jag, och det är nog kristaller. Så det vittnar på att den om att den är gammal. Ja. Intens sødme, veldig karamell. Det her er nesten som å spise brunost. Det her tror jeg er et eller annet fleksyndrom, for her var ikke mye krystaller mellom tennene. Litt, men ikke nok i nærheten av hva jeg hadde forventet når jeg ser på utsjånet. Så. Ja, nu kom det lite. Nu kom det bara första stycket. Smakar gott, men det är så sött. Nu vill jag gå och spisa karameller. Det är det som är utfordringen. Det blir för sött. Det blir för endimensionalt. Så. Om du inte längre du lagrar så blir det här koncentrerat. Ja. Samma här. Väldigt hard ner mot skorpan, naturligt nog. Men det fick med mig lite skorpa. Ja. Jag har spist så mycket rart när det är ost så jag ska väl tåla lite sån syntetisk skorpa också. Nu är det något sånt här. Daimakter den. Ja, det var lite skorpe. Färdig med den. Ja. Ja. Alltså, hvis dere ska häkta, hvis dere har barn och ska häkta barnen på ost, så är det bara begynnet tidlig ålder och ge dem sån gouda som är så söt. Det är det amerikanerna har förstått i förhållande till cheddar. De brukar alltså en kultur som är väldigt dominerat av lactobacillus helveticus, alltså schweizisk mjölksyrebakterie, som då skapar enorm sötma, och det har med nedbrytning att göra. Inte något cheddar, långt från cheddar. Men gjort i ett försök på att få upp volymen av ostkött som så mycket annat. Så det
men det er jo en det er en type ost, men man burde ikke kalle det cheddar. Så, ok, tre oster her da, to hollandske, en norsk, og jeg synes at Fanaosten gredde seg umåtelig bra I dette selskapet her. Den fremstår mye mer balansert, altså den jo på en måte mye yngre, så den stiller ikke I samme I kategorien, sånn sett, men fremstod mye bedre I, etter min mening den enn den. Så det skal dere ha, Jørn og Magnus og Rutta. Herliggjengen var veldig bra, veldig bra ost. Det vet jeg, for så vidt. Så det var Gaudan, og så her litt sherry. Palo Cortado, sånn. Kan ikke se etter og smake. Ikke noe billig vin, halv liter flaske, 300 et eller annet kroner. 20, 50, husker jeg ikke, enda noe omkring det, 14 kanskje. Ikke så viktig, det sånn. Neste gang, det torsdag, den 6. mai. Da må jeg finne ut av om jeg skal flytte det til onsdag, eller hva jeg skal gjøre, fordi at på torsdag skal jeg ha en smaking for et eller annet bedrift som ikke jeg vet hvem er. Jeg vet bare at de 30 ansatte og 28 skal på smaking. Og det skjer selvsagt akkurat torsdag klokken 8. Så jeg må komme tilbake til om jeg skal ta det på onsdagen for eksempel. Hører med dere alle der ute om hva dere synes om det. Alternativt så må vi hoppe over gangen etterpå der igjen er det jo Kristi Himmelfarts dag. Hvis ikke det helt var, jo det 13. ja, det er det. Og da ikke sikkert at dere gidder å sitte der og høre på ost. Men det vi skal ha neste gang, vi skal til Normandie. Og da skal vi ha to rødkitt oster, som en ene heter Libero, og den andre heter Pont Levesque. Pont betyr bru. Pont Levesque, Levesque-brua. To gamle oster, to rødkitt oster, ene rund og har sånn, sånne stropper rundt seg, snurrer fem ganger og blir kalt obersten. Så den historien får dere sikkert høre når vi har osten også. Og den andre jo da firkanta, og så skal jeg se om jeg får tak I noen to rett gode eksemplar av det. Jeg vet ikke hvor det med Pont Levesque, men Livarå kan være både rå og pasteurisert, og jeg kommer til å lete ganske godt etter at den skal være noe melk, tenker jeg. Jeg vet vel hvor jeg skal finne det også. Så det vel det som da skjer neste gang, og så hadde jeg noen tanker om hva som skulle skje etter der, og så det har jeg jo glemt, men forhåpentligvis har jeg skrevet den I plass. Så vel, det var det. Takk for I dag. Kos dere. Jeg skal ordne båt I helga. Fortøyning og alt mulig sånn. Og jeg skal prøve meg på å spleise litt. Det har jeg jo kunnet en gang. Min første erfaring på sjøen, det var å stå fram under bakken og spleise veier. På overfart fra Ålesund, Lærøy, Gjøvnga, Gouda, til Shetland, flugga, helt nord, altså makrelflagga, så det heter på engelsk. Det var fint vær, det var strålende sol, og det var 5-7-8 meter høye dønninger, det var vindstille. Og så kan dere tenke dere å stå fram under bakken og spleise veier med alle de sånne I strålsen der. Og liksom sånn. Det krevde sin mann det, skal jeg si dere. Ja. Så det, men ok, jeg ikke sjøsjuk. Så det går bra. Det var en stor digresjon, og jeg vet ikke hvor den kom ifra, men det ikke så viktig. Jo, jeg skal spleise I helga. Spleise tauet da. Så sånn det. Ha det så godt. Kos dere. Hold avstand.
Og så venter vi bare på at Oslo skal komme tilbake til det normale, at vi har noen kurs vi skal kjøre, og litt sånn forskjellig slikt. Så, det. Så ja, takk for I dag. Ha det så godt.